For min del så har vi ei jente med brekt arm. Hun skulle egentlig begynne i barnehagen igjen, men sånn ble det nå ikke. Da hjelper det heller ikke på med at det blir litt lite jobb i disse tider. Litt vanskelig sånn økonomisk sett. Det er når livet møter på utfordringer. Det er da vi må stå på ekstra. Og da må vi bare løse utfordringene så godt vi kan. Være positiv og stå på. Ja, som du ser så har vi 350 abonnenter og 195.869 avspillinger totalt på Lillies and Flyfisher. De siste 28 dagene så har vi hatt 3006 avspillinger, og i dag har vi hatt 134 views. Men vi er fornøyd, altså. Vi synes det er ganske bra, men vi håper jo at Lillies and Flyfisher kan bli enda større. Jeg har nå et lite mål, og det er det at i løpet av mai måned så skal vi ligge på 300 views per dag. Eller kanskje jeg satser for lavt nå. Hvis man er kreativ og lager gode videoer nå fremover, hvem vet, kanskje klarer vi å komme oss opp på 500 views per dag. Men det krever jo da at vi er veldig produktive. Og ikke minst at vi lager kvalitetsgode, interessante filmer. Ideen bak webserien Love is All You Need er jo å fokusere mye på den tida som vi er i nå. At vi går en ny fremtid i møte, og vi tror at ordet love, kjærlighet, blir en veldig viktig del av den nye tida som vi nå er i. Noen vil jo kanskje si at det holder ikke med love. Vi trenger andre ting. Vi trenger penger. Vi trenger hus. Vi trenger jobb. Vi trenger mat. Nå er jeg veldig tilhenger av boka Think and Grow Rich. Det den boka egentlig handler om, veldig ofte grunnen til at folk er fattige, er for at de ikke har den der kjærligheten for penger. De ser på penger som et onde, altså som en negativ energi. Jeg mener jo det at penger er nøytral, at det er både positivt og negativt. Et annet eksempel er jo en bileier. En bileier som har kjærlighet for bilen sin, Da holder bilen seg veldig bra. Da ser bilen fin ut. Uansett om det er en gammel bil. Altså, en bileier som elsker bilen sin og gir bilen sin nye kjærlighet, så vil bilen se bra ut. En huseier som elsker huset sitt, vil ha et veldig fint hus. En ansatt som elsker jobben sin, vil få et veldig bra forhold til jobben, og jeg tror ofte det at det er sånn at den som elsker jobben sin er jo den som vil få forfremmelser og så videre når sånne ting kommer. En mann som elsker sin kone på riktig måte vil få mye kjærlighet fra sin kone. Og nettopp derfor mener jeg det at å ha Love is All You Need som navn på en webserie er et veldig bra navn å ha. Love er egentlig det verden dreier seg om. Kjærlighet til seg selv, kjærlighet til familien, kjærlighet til livet. Det er det det handler om. Så jeg synes at Love is All You Need er det perfekte navnet å ha på webserien vår. Jeg døde. Jeg prøvde å få den største. Ok,
kanskje ikke wiggle wiggle. Nei. Bare sånn opp og ned, opp og ned. Ja, veldig rolig. Ja. Og ned. Ja. Det er i hvert fall veldig mye fremgang, Liliana, på armen dine.